Gode landsmøte, dirigenter. Først må jeg få lov å takke Anne Beate, Marit, Anne og Inge Karin for et flott samarbeid i utvalget. Det har lagt ned en stor jobb. Som en del av forarbeidet til stortingsvalgprogrammet i 2017-21 så satt jo jeg og Anne Beate, eller Anne Beate som leia det, et tilsvarende utvalg som ligger inne på nettsidene til Senterpartiet, som heter «Temme med tillit, en politikk for mindre byråkrati». En del av det er jo i programmet i dag, faktisk. Men mitt budskap er at dette er 3 år siden, og på de 3 årene har det gått fra vondt til verre. I mitt innlegg i generaldebatten så tok jeg for meg den enorme veksten i statsbyråkratiet. Det skal vi gjøre noe med, som også Anne Beate sa, når vi vinner valget i 2021. Så denne jobben stopper ikke her. Dette forslaget handler om å begynne det vi kan gjøre noe selv, og det vi har innflytelse, nemlig kommuner og fylkeskommuner. Det er ingen tvil om at over 100 Senterpartiordfører etter valget har alle muligheter til å sette agendaen. Det handler om å ha en kommunal organisasjon med selvgående tilsette, og der flest mulig avgjørelser blir tatt i første linje, nemlig så sykepleiere, hjelpepleiere, barnehagetilsette og lærere. Det i seg selv vil være særs effektiv. I tillegg må man gå gjennom rutiner og prosedyrer med tanke på å forenkle. Det handler om å gi læreren bedre tid til å være lærer og mindre til administrative oppgaver. Og at hendemeldingene er det samme overalt. Tilsette helt på å drukne i administrative ting og får ikke gjort den jobben de ønsker. Og det blir som sagt bare verre og verre. Trepartssamarbeid er sentralt i så måte. Dette skal ikke erstatte hverken kommunestyre, ordfører eller rådmann sin mynde, men være en arena for å finne løsninger som kan frigjøre ressurser, finne bedre løsninger og mindre byråkrati. Og som Anne Beate sa, flere Senterpartikommuner har gjort dette med stort hell. Det handler om et generaloppgjør med New Public Management, og jeg vil henvise til titelen på kapittel 4 i dokumentet som sier egentlig alt om det. Og jeg siterer, «New Public Management». Et forsøk på forbedring som feiler. Kultur kan aldri vedtas, det må bygges. Det handler om å bygge en kultur for enda mer tillit, en kultur for medvirkning. Av alle punkt som er foreslått, er dette det aller viktigste. Formuleringen i dokumentet vedrørende Riksrevisjonen har skapt en viss diskusjon. Riksrevisjonen er en særs viktig organ. Utfordringen er at Riksrevisjonens måte å arbeide på er tett knyttet opp mot en enorme mengde mål og resultatparameter som ligger til grunn for New Public Management. Det er derfor helt nødvendig å reformere Riksrevisjonen om vi skal lykkes. Vi må sørge for at Riksrevisjonen blir en del av løsningen og ikke en del av problemet. Jeg vil anbefale landsmøtet å gå for tilrådingen som også et samlet sentralstyre har gjort. Takk.